Alexander Melgalvis har planta et Lillestrøm-flagg på midtbanen etter kampslutt, som førte til at supportere fra begge leier løpet på banen og begynte å slåss. Hva tenker du om det? Ja, det var veldig originalt av Melgalvis. Det har ingen gjort før han, så det var jo veldig smart tenkt. Hva tenker du? Nei, jeg synes det var veldig originalt av Melgalvis. Veldig smart. Blir du provosert? Han har beklaget, og Thomas Lene Olsen synes heller ikke noe om det han gjorde. Men hva tenker du, Jonathan? Jeg ser at du blir provosert der. Nei, men jeg har andre ting å tenke på. Hva han gjorde, ja. Andre ting å være forbannet for. Jeg er forbannet for måten vi fremstod i dag. Og hva de gjorde, ja.